Sjøen her av Pave Urban denne andre. Han var da med på det første korstoget i 1095. Og da har de satt opp en statue av han her da i ettertid. Og denne statuen som står her inne i byen, selve statuen 9 meter høy. Det en innvendig vindeltrapp inne i selve statuen. Og så står han da på en 25 meter høy sokkel. Denne som vi da har rett foran oss her. Og den lager da 80 granitblokker som da satt sammen med denne her statuen som vi ser på toppen av byen her. Og de begynte å tenke på å lage da denne statuen her i 1862. Og så begynte de å lage den i 1879, og sto ferdig da 21. juli i 1886 ble da denne statuen av Pave Urban den andre da, av duka vi får snart opp på vår venstre side, vil dere snart også se denne statuen. Hva er det fint? Litt tilbake til vinen og disse druene som jeg snakket om. Det er som sagt disse tre forskjellige druer. To med svart skall og hvit saft, og en som da er hvit som heter Chardonnay. Og grunnen til at det er kun disse tre druer som er lovlig å dyrke og produsere champagne med, det er fordi at det er disse tre druene som er best når det kommer med tanke på det. Og med tanke på klimaet som vi har her i området, for det er som sagt et ganske kaldt klima til å produsere kvalitetsdruer på. Derfor er det disse tre druer som er lovlig. Når det kommer til Bitten & Weave, så er det den druen som produserer på 40% av området her inne forbi AOC-området. Når det kommer til Pinot Weave, så har de den blitt produsert på 35% av området. Og så har vi Chardonnay.